Oppdrettsselskapet SalMar kom til oss i Nippon Gases med en utfordring. Utfordringen lå i å frakte oksygen fra tank på land ut til en mer 600 meter lengre ut. Når en sånn konstruksjon skal ut i et område som blir i enden på strøminfrastrukturen, så er det krevende å få nok energi ut hit. Og det er ingen quick fix. Hvor har vi lignende forhold? Jo, hos offshoreindustrien. Vi måtte faktisk finne en helt ny løsning. Ingen hadde gjort dette før. Det første vi måtte gjøre var jo å sette opp et tankanlegg på land. På grunn av miljøhensyn så ønsket de at vi skulle lakkere tanken i en grå farge, så at de skulle skli mer inn i terrenget. Tradisjonelt så frakte vi oksygen i en oksygenslange. Her var jo ikke det nok. Her måtte det være en robust ledning som tålte hver vind fysiske påkjenninger. Så har det vært krevende for Nippon å løse. Det er noen transportbiten til oksygenet, kan du si, fra tankanlegget og så ut til merda. Tanken på land er trykksatt. Oksygenet fraktes ut til merda uten bruk av energi. Oksygeninnløseren i merda bruker heller ingen energi. Når sjøvannet passerer innløseren, så får vi masse mikroskopiske oksygenbobler som blandes godt inn i sjøvannet. Det fraktes da videre inn i den lukka merda og blandes da med resten av sjøvannet, slik at vi får god fiskevelferd og god tilvekst. I dette tilfellet så fant vi en energieffektiv måte å frakte oksygen fra land ut til lukka mer. Etterpå det så har det noe utgangspunktet vært plug and play for vår del. Altså det er nesten som du kjøper en bil, ikke sant? Og så satt du inne og så bare kjører du. Men det har rett og slett bare fungert fra dag 1.